Nyvinningen i europeisk topphockey heter European Trophy. Vålinga ishockey som eneste norske klubb invitert til å delta, og vil før sesongstart i Gateligaen 2010 spille mot storklubber som Färjestad, Djurgården, Sparta Praha og Jokerit. Vi får åpne turneringen hjemme på Jordal Amfi mot Sparta Praha den 11. august. Klubbdirektør i Vålinga ishockey forteller Vi Hockey TV at man veldig fornøyd med å bli invitert i et så celebert selskap av europeiske toppklubber. Ja, det en gledens dag for oss i Vålinga. Vi nå så heldige at vi har presentert den nye europeiske forsesongsligaen. Dette noe vi jobber med i flere år sammen med både svenske og finske klubber. Det som nytt nå at det utvides til lag fra Tyskland, Tjekkia, Schweiz, Østerrike, sammen med Finland og Sverige. Så dette blir meget stort. Dette 18 lag som skal være med utgangspunktet. Turneringen skal spilles før sesongen, innledende. Med sluttspill da, som blir i Salzburg. Forskjellen fra det invitasjonen tidligere om å være med i Nordic Trophy sammen med finske og svenske klubber med European Trophy inngangsbilletten helt annerledes. Det økonomisk overkommelig. Vi har rimelig sikre på at dette blir et bra plussprosjekt for oss. Så det blir spennende. Så, da har vi ikke regnet med at vi skal dra inn så mye prispenger. Men totalt sett hele pakka med billettinntekter, reklame, felles reklame i liga, TV-rettigheter og litt sånt, så kan dette bli en grei affære, og ikke minst det en bra investering for oss i Vålinga for fremtiden, det å være med i det europeiske selskapet. Det spennende jo at vi får hjemmekamper mot klubber som Färjestad, Linköping, Sparta Praha, Berlin, Mannheim, så det toppklubber hjemme. Det vi heldige med at vi som sagt slipper å dra ned i Mellom-Europa. Vi skal spille bortekamper i Sverige og Finland, så det blir bra tilrettelagt for oss. Det som jeg også har sagt tidligere, det som om Vålerenga fotball skulle fått en telefon fra Chelsea, Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Roma og lurt på om de har lyst til å komme på et møte og gjøre, leke litt sammen uten alle de andre. Og det noe vi selvsagt ikke kunne takke nei til, så dette blir spennende. Det blir sportslig store utfordringer, og det blir som sagt veldig spennende for spillerne våre. Vi har mange unge som får vise seg fram for Europa. Og vist at norsk hockey holder et høyt nivå, sånn som vi også viste i OL.